Ja, vi kommer så til iveskrifterna som nevnte i det fyrre bibeltømmen. Det her høyde som skjefalda sikning høyla antans. Og vi får røyna at gengu jakt noen nøkra tøymon, hvis man skal si det, hodtøknon, etla sikningen, etla mynten, som Guds år djever okkon av høyla antan og hans herre egenløykon, og hva tøytning han hever fyre okkon. Og at her som kommer å ta oss om fra tøyarskøyen som vi kallar for samkommet tøyarskøyen. Den tøyen vi der jo i nå, til å være 18 at de Herre Jesus kom lærer og levde og døg og røys opp etter og får hjemme til himmels. Ta sier han, jeg skal sende til kon Halleandan, talsmannen. Og ta han, Halleandan kom når jeg gjør noe, når det er skjøttene, at Kristus var ferdig hjem, ta byrja i samkommet tøyen. Så vi der jo igjen og det. Og til, fra her som tøyarskøyen er at her myndene er fra. Så for det første kan vi si at Halleanden er en gave. Det er noe som vi tar finner for i åndsje. Og det er flere vers som viser akkurat til døms hette verset, som stender at i Johannes 15:26, da et halsmæren kommer, som skal sende til henne. Vi får han være, for jeg ikke. Jeg tenker meg ut. Som utganger, andre sannlegans, som utganger fra ferien, han skal vittne om meg. Det er akkurat som i frelsene. Til jeg nå er du frelst, stender i Efesus 2, vi trygg, ikke av verskom, for ikke skal røse seg. Det er gava Guds. Og den gavan, den vi blir frelst, den gavan er øysene Hellige Anden, som er en gava til okken. Og et annet vers til Rom 5:5. Her stender, og vevnet ikke til skammar, til karlege Guds er uthelter og gjørsten okkara vi Hellige Anden, som given okkon er. Og hvis vi leser det her, så stender vi i Reion, her som versen her i 17 Korint 8:22, her stender God, han som hever give andan ui hjørste okkara. Så det er ikke evig om det, at her er et vers, at han vil være i okkom videre vid av andanon, ui han gav okkom. Det vil si, for det første hele anden er en gave. Gaven er kan vi få for ikke. Ikke kan vi arbeide for å få, men vi får gavene. Men det var ørvus i Arens samkommet å sette stål. Jeg skal ikke komme som nekvende til, men jeg bare nevner til at i Gamle Testamentet og Aren Kristus var ferdig hjem til Feirsøyn, og hele andre kom Aren til. Da var det ørvus. Med annet sier Jesus lærersvannene her, dette er jo i evangelien, det heter Arens samkommet tøyna. Vita nu tid som ønte er at djeva bøtten tykkere gavar gavar. Ikke nå? Hvor så mye møyre skal ta ferien av himmelen djeva tøymen Hellige Andan som bia henne? Det vil si, her som tøyer skal kunne man bia god ferien om man djeva seg Hellige Andan. Men det er nøytest akkurat ikke å gjøre det, vi vil ha finnes der vi kommer til trygg. Vi leser også i Gamle Testamentet om Saul kong, at han kunne få Hellige Andan i seg og i en løte. Og så profeterer han og så gjør. Selv om han var en person som ikke levde etter Guds vilje, altså det lå verre enn så. Og Øystein Samson, her stender i Daumaren 13:25, at anti-herrans, byrja i at virka av ham. Den er sterske mannen Samson. Så for det første, han er en gava. Det neste er å ta fram til det, at Hellige Anden, han teker bostad. Det hender en brøyting nå, samkommet til byrjar nå, er det ikke mer at han er omketøy og fyrir fra knatter, nei, han teker bostad. Og det hender første fer, ta akvite sånne, som vi leser om i Apostlasøvnen. Og vi kunne ta noen vers om det. Vi leser i Johannes 14:16. Her stender andre sannlegger som heimeren ikke kan få. Det vil si at de som ikke trykker Jesus, som ikke frest, de kunne ikke få Hellige Andan. Tog han ser han ikke og kjenner han ikke. Men tid kjenner han, og så kommer det her som vi husker om, tog han verur tja tikkun og skal vera ui tikkun. Altså, han snakker som bare en løte. Han skal vera ui tikkun. Og lad oss ta også træt. Det er i Johannes 14:16.
og jeg skal be færen, og han skal gjøre til en annen talsmenn, men at vera tja tikkun allar over. Det er ikke nekka onketøy, det er nekka støvet nekka fast nekka. Og det sønneste verset jeg skal nevna om etter sema, her stender, «Tau tid er ikke i holden, men i andan så satt som ande Guds bor i tikkun. Og tann og ikke hever andre kristar, har ikke noe til. Det er ikke til å være frelster utan at heva heilig andan. Tann og ikke hever andre kristar, høyrer ikke hånden til, ergo er ikke frelster. Og jeg fann øyne for dette her sitatet i en æreversjon, jeg må være ærlig å si, jeg prøver å løyde det frem at jeg fann det ikke nå, men onker har vist meg det her, jeg ser omsettingsene, så vi testet vi 2-4 var noen, at en omsetning skal ha sagt her, Rom 8-9b, sånn helt, tann og ikke hever andre kristar, er ikke kristen. Så det er en øyla, beinløys, sidøyla beinløys her. Så kommer det trea. Det er dette at vi har finnet høyleie andan til innsiklen. Det er den trea mynden som har en god djever i årsøyden om høyleie andan. Og til å lese vi lømmes i hese versen, 4 Korint 6:19-20, og i hånden har vi også en tid tatt et hørte år sannløygans evangeliet om frelsetikkere. Det er et evangeliet, ja. Ja, og i hånden har vi også en tid, det er veldig grøtt tid, ta og tid vær kommen til trygg, finne til innsikle, heilig andan som lovaver vær. Og et annet vers som sier det samme til det her, han skriver til Efesus, det var en stor havn, en sånn ta i tøyene. Her stender, gjerne ikke heilig anda Guds sorg, hånden som tid er å innsikla vi til endurløsingardegn. Og endurløsingardegn, det er det Jesus kommer etter, eller det vi får høyme til ham. Ergo, han fer at være ui okkon lyka til ta alt ui. Vi kunne ikke missa han etter. Det er ikke fantastisk, da? Og hvis vi tenker at her vi Efesus lyka, så stendte det at, så vidar vi at Efesus var en havnabojer, og her kom nek vøra til og fra loms timperlaster, til meg fortalt. Og ta en timperlast skulle færre i Efesus, så kunne at innsikle være sett av vørene. Tilfri at det meste til at bare at han som er mottakere kunne løse innsikle og lukka som innløse disse her vørene. Og det er bare han som kunne få henne. Det var faktisk et åknar pregv. Pregv om at øyeren 8 vørene og ingen annen kunne få henne. Halli anden er okkara er Guds åknar pregv på okkon. At han er den øynaste som kan, som øyer okkon. Det er ikke fantastisk. Det er en fantastisk mynd. Det var det trea. Det fjorda, det er så, halli anden er pantoren om arv okkara. Og du kan ta vers som tar på en av ved. Her stender at halli anden, han tar seg om halli anden her, han som er pantoren om arv okkara, at oknar folk hansara skal vera endurløst. Ikke vi kanska. Det skal være endurløst, dårlig hansara alle prøy. Så at det passar å leve sammen, da man leser ikke Orgos hong så leve sammen. Så leser vi det i Johannes kapitel 6, her Jesus tåser om hette i vilje færesmunds, at hvort han som kjenner loen skal jeg altså ikke kåre bostor, men røysa til opp sørsta det. Altså, og det er ikke kanska. Det er skjæl, det er visst, det er trygt. Så at Heilig Anden er pant. Jeg tar også og slå opp i Guldendals leksikon. Den store danske Guldendals leksikon. Her står bare for å vite hva betyr panter i det, kan man si, sambart om klokken. Pant er en sikkerhetsrett, som giver innehaveren adgang til å søke seg fullteskjort i et bestemt formuegåte, legg mest til uavhengigt av eierens øvrige kreditorer. Her er en tykla jakter, uavhengigt av øtlåren. Heilig Anden bor i okkom. Og han er okkara panter om at vi færa at arva den himmelska arven. Og
jag har så ofta nämnt det, Svenning nämnde av vem nu Aren, om Lot. Han levde inte god nær, men han var av Guds barn og i Sodoma. Og englene for etter honom. Og englene tar så Lot dra igjen, til han skulle døme stegen. Ta tog englene. Det var ikke med. Han tar tog han og bjerga honom. Så visst det her lyftet vi det fra gode. Og så tar jeg en ære omsetning som heter New International Version, NIV, den bøybjørna, den omsetningen. Her stender det at the promised Holy Spirit, who is a depositum, guaranteeing our inheritance, until the redemption of those who are God's possession to the praise of his glory. Ja? Det vil si at det et forutgjalt. At Hellig Anden et forutgjalt og en forsmakker til okken om himmelen langt nu. Det ikke lukket godt enn, det vet jeg vel. Det sånn som halter, da. Men han et forsmakker som garanterer okkara arv i himmelen. Og jeg sa en svensk omsetning som sier til forvissning, altså, ikke iva mal, at det panteren som det fjorda som jeg i hoa nevna. Det femte jeg skal nevna at vi salva vi heilige andan. Og da man tåser om å være salva, så det nekka kongelet, nekka høylagt, nekka størst, nekka dyrabart. At det er salva. Vi leser til dømes i 1. Johannes 2:20 at tid heva salving. Fra hinnen høyleia og vita alt. Her vil heilige anden, han vil ikke nevne det bøgnløyes, men best vil det finnes salving fra hinnen høyleia, altså fra god, ja. Men vi vet fra øren versen at som Jesu lærer sånn, at det heilige anden som gjever okken atlanta kunnløygan. Så dette salvingen, det en mynd av høyleia andan. Og til dømes, hvis vi tenker gamla testamentet, ta i Moses skulle salva Aaron til høvsprest, og prestene sinne hans herre. Det stender i sånne Mosebok, Mosebok 30, at du skal salva Aaron, og sinne hans herre, og helga tøyr at tjena med. Altså, det nekka høyla, det nekka dyrabart, nekka størst. Og god ikke smal i tid. Altså, han, hvis vi tenker en salm 133, som så vekker salmer om det her, vi kan bare forstille oss at God gjør oss heilig andan, han gjør oss ikke bare lydsynder, nei, han gjør oss rykelig, salm 133 stender, hittje hvor så godt og lusthalt at brøver byggva anlegget, det sammen og samkomne, ja. Det som en gaua oljan av høtten, og nå det salvingen, heilig anden, som det kan heter mentara, en gaua oljan av høtten, og den renner ned i sjekk Arons, så den renner ned av falten av klæven, den renner atlan vi ned, det manglar ikke, som Dag Herman så fettler ned av Sions fjøll, tog her hever Herren sett sikningsna. Og hvis vi tenker hett av verset her, at men tid, det 1. Johannes 2:22, lysens høtten hit, men tid salvingen og tid finko fra hånden verer verande i tikkum. Altså, akkurat som heilig anden, verer verande i okken, så verer salvingen verer verande i okken. Og tikkum nøytest ikke av nekar lærer tikkum, tog som salving hans lærer tikkum alt, så det satt. Og ikke lik. Det akkurat han oppgaven som heilig anden hever, som Jesus også sier vi lærersvannet, som det suttje i hese versen, at han skal lære tikkum alt. Og for å teka lukka det sørste om det her, at det salva, vi heilig andanon, stender 4 Peter, brev 2, men tid og nå det at det kongelige. Utvalgt at, kongelige prestaskaper, høylo tjau og knarfolka. Det så oppmuntrande å lese. Fyre altså et endamal, nå det at det endamal, ikke vittlast ut i nekka nisje som løyer kom borste fra endamal. Fyre tid skulle og kunngjera dikter hansara som kallar tikkene ur myskrenom inn og underfotla ljøsutt. Det ikke fantastisk. Helt utroligt. Det jeg vet. Så det satta, og det den søgnaste som god, det søgnaste som jeg skal nevne i det, man kan gå sikkert nevnt fløyre av fødre andan og så gjør det. Men det sørste jeg kom i å nevne om hva det god djever okkur i heilig andan. Til dette her året at han brukar til at være døpt i heilig andan. Det tar vi ikke om vattendråpen, om der man blir døpter som tryggvann om nøy. Dette frelsanatter, at være døpter i
heilige andan. Her stender at det stender, døme stender, angastans i Orgos, at nekka bo at leta seg døypa av heilige andan. Det stender angastans. Men til omrøst som samband vi samkomna, likam gods, at heilige anden bor i ötlun tøymon tryggvande, og tog vid åkt. Og det søvelige hentet han døperen, den første fer, da han kom nyer, og i Apostelsson i 8:5. Her sier han, tid skulle være døpter i heilige andan, og nekvader i romlet til seg, vet du, ta bliv ødelig tryggvande ødlika. Og det vi døysni det, vi som tryggvann av Herren Jesus Kristus. Og det bæger jødar og ødl, altså, og høytningar. Hin øynstætje tryggvande vil døpter av andan til hette øyna likam til løte han tror. Vi blir lukka som innlimaje og i øyt likam som samkomma Guds eier, samkomma Kristus eier. Som det stender i Rom 6, etla vita tid ikkje, at ødl vi som døpt til Kristus Jesus døpt til deia hansara. Og i Apostelsson tog ikke han tar sånn frelsen halde sjálfur. Han sier i Apostelsson tog ikke han tok Peter til året og sier, og dette om Cornelius. Og han var ikke jøde, men kan nekar skjuta hes og vattne, at de skulle ikke være døpt, og det var det, altså vattdøpen skulle fære fram. De som tog heva finnes heilig andan, lykka vel som vid. Cornelius var frelst, han finnes heilig andan. Og vi må sjalt om vi ikke bygger kjensler så vet vi til at det møta, hvis du først utenlands og møter en tryggvann til her, så blir man ikke, man blir så høyt om hjertet. Det tror vi øye en felags kildskap, det en familie, det han samme heilige anden som bor i Øtland tryggvande. Jeg minns Absalon sen fortalte meg om det papi hans, Marius Absalon skriva i Sanchen, I elsker til luttla og vannvirda flokk, og herre til navn vil æra. Du offrer jo sonen og teg mer nok, ja, så minnes ikke ordentlig, men han fortalte om papasøyn, at han selte ut, han kom med forskjellige havner, og at hvordan ønsket det kunne være, og hvordan viktig det var for han å finne oss det her som godsbad sauna oss, og så det, så viktig det. Og sista verset i sannsyn stender her, jeg elsker Guds folk, og jeg elsker Guds bor, morgenmøte, ja. Jeg elsker Guds sannløyk, at høyra, jeg øye Guds lyfte, jeg øye Guds år, og hver skal jeg ikke mer møysa. Tid tog jeg at vi døpt, og i det samme høyde andan. Og en annan sjanger sier det så vel, hin samme grunden alla Guds samkommet ta ber. Her sier 2 vers. Det siste verset sier, og i sambandet hon stendur, vi god i strøynen her, og andans fellesskapet, vi kvønn som frelster Og lukkelige flokker, god okkon visdom lær, at eimjukt framvid ferast, mot kvillene tjatt her. Og halde det den næste verset sier så her, og medan struje slutor, og jøknon vopna gnoi, god samkomma til hyggur vi troan opp i skoi. Dette er Jesus for å komme etter. Til trøtta eia skoar, ta sjøns og luftsala, at Herren kjemur nyer, at hånda brorna. Til å si at de som døpt til andan, det er ikke bare de som andalig tryggvande, det ødel tryggvande. Og de som oppbyggven, og vit, de videre oppbyggven, og andalig, ødel døpt til andan, ødel heva lot og andagods, annars det ikke frelst. Og et dømjum til fyra Korint, det var veldig avskyldig Korint, hvis vi leser Korintbrøvene. Men han forteller dem om hvordan ringskilt det ikke dem, men så kommer han til 4 Korint kapittel 2, vers 12-12, her stender. Men okkon hever god åpenbæra til vi andasøynen. Anden rannsakar jo alt, og ikke døpt til gods. Hvert menneske void, hvert menneskene bor, utan ande menneskene som utøy sålas void helder ånden, hvert ui gode bor, utan ande gods. Så sier han vidt deg. De som man hever kanskje kjelde ut, men vit hava
ikke finner anda heimsins, men andan vi fra gode. Fyri at vi skulle vita hva okkon givet av gode. Det sier, det ikke amarska til noe få. Ødl, godsbad, døpt, og i heilaja andan om. Ett likam, stender i Efesus 4, og ein ande, og ein døp. Det honker saman. Så stender i 4 Korint 12, tog, og det kommer til at det undersikker det samme her. Vid våre jo ødl, ikke nok, ødl. Døpt at være et likam. Annak først, nu det jøder eller grikkar, treal eller frals. Og vi har ødl, finnes og en ande at trekka. Og Galatia, brev 3:22, tog tid så mange som døpt til Kristus, som frelst. Her var letet ikon i Kristus. Og kanskje onker har lindet til å blå forvirret at han leser. Hvis man, jeg vil si på tammaten at hvis vi skulle ha hæsa læren på plass, så det best å lese brøven. Og det her grøya Paulus og Peter og henne apostler. Ta grøya fra lærerne øyelig grøyt. Man kan si på en måte at apostelsåren sier hvert hente, og så gjør det, men brøvene grøyer mer fra kvui til hente som hente. Og det vil si, hvis vi lukker å tenke sammen om det her, at alle godsbøttene har finnet heilig andan, og så kommer altså 6 forskjellige matene eller myndene, sikningene, som en gave. Han tykker bostad i okken, han et innsikle til endeløsgaren, til vi får hjem i himmelen. Han en panter om himmelske arven, her vi skulle få han. Han en salving fra himmelske ferien, og vi døpt til å være et likam, og en samkomma Kristus. Og hatt de tingene som jeg har nevna, om det som god gjør oss. Vi tar faktisk ikke avskan av det, annet vi tar ikke med. Men det en kjenta mynd som jeg skal ta oss om, her som vi har avskan. Og det det som vi kallar for fytling høyleia andans. Bibelen tåsar om at vi må lete okkom fytla av høyleia andan. Og han sier det på hendamaten at det ber til å være en tryggvante. Det ber til å ha høyleia andan i seg, være døpter høyleia andan, være innsiklaver, være salvar ved andan, at jeg gav høyleia andans, og pant andans, og lykkevel, det ikke være filter av andan. Her det okkar oppgave. Jeg lærte okkon fytla. Og det det eneste bå som vi får sammenhøllig andan og til tryggvande. Jeg kan ta noen døme til suttje under her. Galaterbrevet 5:16, her sier han livet i andan. Her det vi som har avskan. Det ikke lukka mye hva vi søker i akkurat liv. Og Galater 5:18, at vi lærte seg løye, at løyest av andan. Og Efesus 6:18, biande i andan. Og etter 5:18, Efesus 5:18, lærte de kom fytla av andan. Og til å si at hvis vi skulle sammenbære døp heilig andans og fytling heilig andans, så kunne vi kanskje se det oppe på hendamaten, at døperen, han samband med lika med, at øtler i øyt. Men fytlingen, hun for øyn og øyn. Altså, hon øyelig avjant og skifter for hver øynstak annen på hvordan vi velger at leva om vi søker herren et litt. Døper heilig andans var en søvelig hending. Men fytling andans en personlig oppleving. Og døper andans tar 3 her, hun vi bruker ødlom tryggvande som limer. Ødl døpt i andan. Men fytlingen til han bestemmer akkurat liv, hva reien hever løyvene kjattet tryggvande. Og så stender om til 4 her, at det ikke på om man saknast etter av døpt i andan. Men vi får flere steder på om at søkja fytling andas i trygg. Døper andans til neste etter her, det hender øyne før, da vi ble enda for at de ble frelst. Men fytlingen ender atter. Det må være par så høyleggjering, kan man si. Og til å være døpt i andre, til å være man av, til å søkja vidt.
Men det är filter, det är så fantastiskt. Vi vet inte alltid alltid. Ofta är det sådana folk som är i antal som fylls vid Herren och de føler sig ofta äckliga vojk och vanlig. Men nettopp ta kanske Herren brukar det allra mest. Det vet jag inte alltid är. Och då blir andra som det sørste her, han omfattar også det som holdt liv. Men fyllingandans, det bare at jeg vet i antallet og så ikke. Herren, jeg hadde nok så grøy, det som for grøya månene her som bauen. Og så kommer her at Efes 5:18, bare siterer til verset, lete de kom fylle av andan, det skriver nutøy. Det bebå om etter nega som endertek seg flere fyr. Det hender alle tøyene. Og en norsk omsetning konstant kontrollerat av ånden. Og vi kunne ikke se til stein 4 fytling andans. Vi kan skal røyna samskipa, vi har nevnter, eller vi har gåa vitan, vi har kjensler, vi kan bruka salafrøye, terapi, filosofi, vi kommer eldtoa men ikke kan komme stein 4 fytling andans. Det er en hakre andalig og evig dimensjon, som ikke kan erstattes av noen øren her av gjørs. Så det er onker dømer om fytling andans og apostlasøvne. Hvor avers kan fekte av personer som det filtrer andan. Hvis du hikker her, dette kom de slå opp, det er nok de har tog. I apostlasøvne 4 her ble det hogrester. Det ble filtret andan, og da fikk jeg godt med ut. Og i apostlasøvne 6-5 her var en han ble domlig av tog at han fikk fytling andans. Og i apostlasøvne 6, her var en som var fyrekjevande og nøyeryker. Så er det avvarskar hele anden. Avvarskar andan er så fantastiske intenslige. Og i apostlasøvne 13, 2, her var det glede. Høvast det var det etsøkt. Apostlasøvne 13, 9, her fikk man myndeløyga av å være filter av andan. Det fikk visdom, det fikk år, det var fyllt av hele andan. Men det var filter av hele andan. Det nøydes det ikke å bety at vi ble så oppglødd og på den måten. Dømes kunne lese i Isaias 4:15, og i stille og anlite skal styrke til å være. Altså det vil si at det er ikke alltid ønskebetøyende ved at man er så oppøster for det man er filter av hele andan. Altså ikke. Og vi vil heller ikke synda fri til, hvis du leser 1. Johannes brev 8:12 her i det, jotta vi syndene er han trofaste rett. Det vil si, vi er ikke synda fri. Vi må jotta synder, selv om vi er fyllt av andan. Vi er stadigvæk i sånne gamle holdene som gjør vi synda. Og vi er heller ikke uten frosting, det leser vi om i 4 Korint 12:13. Og vi er heller ikke livet å vekse. Det er en prosess som får fram alle tøyene, som det stender i 17. Peters brev 3. Men så kunne du si at her med andan her at han som er filter av hele andan han har en fantastisk av fætlig han fri. Hadde er Filippbrev 4. Stor i ångo 4 når lät i ødelen til at det ikke kommer fram for god vi akkattland og bøn vi tøyk. Så skal fri og gods som styr opp om alt vid var det gjørst og hoksan tikkar og i Kristi. Så hadde han av fætlig friren som han færd man søker Herren. Og i Isaias 3:21 leser vi om at jeg skal vise det vi har hitja til at ta vi det livet nær Herren og lette kom fytla landet ta vi lødd av honom på en underfotland mata. Og ta 3 dømi her til om Moses her kom ned av fjallen alle hans var luste men han visste ikke auto. Så sånn er det at vi kunne lysa øren og ta vi sjølve vid auto til er det ikke opptidsen av oss sjølve. Så ser man omtidje til aller sørst her så han som tror av Jesus Kristus han er finnes Hellig Andan som gave Hellig Andan er tidje bostøy honom han er innsiklar i Hellig Andan han finnes Andan som pant han er salvar i Hellig Andan han er døpt i Hellig Andan og han øyer å lete seg fytla av Hellig